Ja, det så jo bedre ut. Er det ikke typisk? Og det har vært ferie- og festdager her. Så har vi jo det virkelig drukna i regnen. Men nå ser det i hvert fall ut til at vi skal kunne få oss en dag uten at det regner noe alt for mye. For det har faktisk regnet ganske mye hver eneste dag i hele år. Ikke med sånn tropisk styrke, men sånn at det har vært umulig å gå ut noe sted som har holdt oss inne. Vi er fremdeles litt syke. Ja, der er altså varslet ca. 15 grader i Merida i dag. I Stavanger der er det bare minus 1. Det er kaldt det. Det er vel på tide å spille Imagine. Men på mobile enheter så får du ikke lov å høre den. Så derfor lager jeg dette i to versjoner. En med og en uten Imagine. Ha en fin dag uten noen form for terror.